Nå er klokka 17:30, jeg er nødt til å fikse meg. Sminka meg. Og kledd på meg. Og nå skal jeg spise, og så skal jeg dra til bussgreiene på Rødal. Og så Oslo. Hey. So you there where you from, don't matter to me. She said, hola, como esta? I said, konnichiwa. Then she said, sapase. And I said, nabule. No matter where I go, you know I love them all. She said, hola, como esta? I said, konnichiwa. Then she said, sapase. And I said, nabule. Kan ikke du lage sånn musically? Sånn er det. Ja, gjør det. På høyre sida. Der liksom. Ja. Og så slår du mot hunden og spyrer på hunden. Nei, men det var liksom... Du har sett da, så jeg var litt sånn... Det var så mye. Ja da. Det var ikke så mye. Nei, men jeg hølte mine til meg igjen til... Har du drikket så mye? Jeg har ikke drukket så mye, altså. Nei. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Nå er vi på kontoret, jeg har faktisk ikke sagt det enda. Jeg har bare tatt bare, ikke film meg, vær så snart. Men, nå så er jeg sminket jar. Oh my god. Kjempebra, du er kjempefin. Oi, hva i helvete? Jeg ser faktisk ut som en jente. Ok, folkens. Jeg ser ut som en transe, helt seriøst. Ok, hvem har best sminket meg og deg? Det er meg, ikke sant? Jeg har sminket begge, så jeg vet ikke. Det er ikke greit. Det er den ikke greit. Så når videoen kommer opp, så linker jeg hans video også. Når er det? Hvor lenge? Når du legger ut? Ja. Hele neste uke skal jeg legge ut vlogg da. Hver dag. Da tar vi dette da. Etter neste uke igjen. Hei. Well played. Well played, ja. Jeg hadde moralsk støtte for å si. Ja, fy søren er det beste i alt. Få se på deg. Å, du er så pyn! Nei. Å, du er så lett bra. Det er jo fucking Kylie Lips. 10 out of 10. Vet du hvem leppestiftet er? Ja, det er Kristoffer sin. Nei! Jo! Er det det? Har du tatt sånne bilder av han hvor han poser litt, sånn som han gjør når han har sminkevideo? Du må ha det. Det må du gjøre, kom igjen da. Kom igjen da. Du må ha det. Nei, vi må gjøre det med ditt. Nå var jeg inne, vi er jo her for å spille inn splay-tester, og nå var jeg nettopp inne på den siste gangen jeg var med, og rettet meg og tunga meg helt numme. Jeg kommer ikke til å fortelle hvorfor før dere har sett episoden, og jeg kommer til å si det når det kommer ut. Nei, i hvert fall. Nå er jeg veldig, veldig tisse. Så yes. Det er så fint her, polidona her, og det er så bra jobb av splay, alt sammen her. Liksom, bare se, dette er bare en do. Hva er det da for? Vi liker det. Det smaker, ikke sant, det smaker sånn der rotten, sånn innbakt kylling på kinnet, tror jeg. Det smaker kjøttkaker. Ja, ja. Ja. Så her, kjøttkaker. Smaker godt, det er så gøy. Nei, ikke gå! Jo, jeg gidder ikke helt. Ikke sant. Ha det, ha det, ha det. Nå, så er vi ferdig på splay. Hva er klokka? 6:30, cirka? Ta selv høyre, eller noe sånt. Og nå så går vi til Oslo City for å kjøpe litt i butikker. Vi ser over her! Og så skal vi ta bussen hjem igjen. Så ja, jeg fikk ikke filmet så mye på Oslo City. Nei, Oslo City. På splay, fordi... Så dere vet den der greia når dere sitter og prater. Og så vil du ikke avbryte med å dra på et kamera.
Kommet til bussen etter snart en halv time med leting og hva faen heter det? Stressing. Det det verste jeg har vært med på. Hvis jeg skal flytte til Oslo, da må jeg lære meg det her før jeg flytter. Nei, så nå jeg klokka 8, og nå skal vi hjem. Så det ikke noe artig som skjer, nå skal jeg hjem. Men jeg kan vise dere hva jeg fikk av Splay etterpå. Ja, ha det. Nå jeg hjemme fra Oslo. Jeg må bare si at dette har vært en awesome dag til 5100. Skal jeg si, det så fantastisk å kunne møte så mange flinke YouTuberer og liksom kunne jobbe med dem og filme sammen og... Nei, altså, I'm super impressed by the YouTube community in Norway. Are you agree? Oh, do you agree? Så det som skjer nå at klokka 9:50, og... Skjer det at klokka 9:50? Kjeften din. Og så kommer Andreas. Og skal jeg sove hos han i natt, og så... Får jeg laste opp noen videoer hos han og litt sånn der, og... Sikkert. Og så øver jeg på teorien i hele morgen, tenker jeg, men samtidig filmer en video. Så jeg tenker at jeg vet ikke om det så mye mer spennende som skjer i kveld. Klokka allerede natta, så... Vi skal sikkert bare se på film og sånn, og slappe av. Så jeg tenker... Du synes søt. Jeg må bare si det at jeg så evig takknemlig for å være med et så bra nettverk. Altså Splay Norge, og folk har mener sånn, Splay er bedre enn Nordic, og Nordic er bedre enn Splay, og United Spirits har vært på best. Men det handler jo om hvordan du har det i det nettverket, ikke hva ryktene sier jeg, men liksom. Jeg vil bare si tusen takk, Ali Splay, for å ha gjort en superdag i dag. Altså, Ali Splay var ikke der, det var vel 6, 7, 8 stykker som var der fra Splay i dag for å filme. Herregud, det var så bra. Altså, vi filmet for Splay-tester, og herregud, dere burde glede dere. Det var helt forferdelig mye av det. Men, alt for YouTube. Alt for YouTube. Nei, jeg greier ikke å innse hvor mye YouTube betyr for meg, eller at jeg faktisk er en del av YouTube. Det er veldig vanskelig for meg å innse det. Jeg vet ikke hvorfor, men det bare... Det så stort, ikke sant? At jeg greier liksom ikke å se det, og jeg... Vet du så klart hvor heldig jeg er, selvfølgelig. Så her kan du se hvor mye sminke som ikke blir tatt første gang du... Fjernet sminket du tror at... Alt er borte. Ok, just need some fukteske. Nå tenkte jeg bruke den her da, fra Elisabeth. Hva er den? Fordi jeg må spare på den andre. Jeg vet ikke om jeg har slett den, da. Det var sånn det var, ikke? Så det kom en video med Jarl også. Det gleder jeg meg veldig mye til, fordi videoen der ble veldig bra. Følger jeg da. Nei, jeg har egentlig ikke så mye mer å si. Jeg håper at dere likte i dag. Jeg prøvde å vlogge som jeg kunne, men selvfølgelig, jeg hele dagen var stappet med å filme, og så hvis ikke, så pratet jeg og ble kjent med mange nye, så jeg vil jo ikke dra opp et kamera. Bare, jeg må filme det her. Det er jo unaturlig uansett, vi alle er mennesker, det blir sånn rart. Jeg håper dere likte vloggen i hvert fall, og så sier jeg matta her, det er ikke så mye mer som skjer. Yes. Thank you for watching, and bye!